Majestet, Dere Kongelige Høyhet, kjære forsamling. Vi vil for alltid minnes 22. juli 2011 som en mørk dag i norsk historie. Vårt land ble rammet av terror. 77 mennesker ble drept. Mange ble kritisk eller alvorlig skadet. Og vitnesbildet fra de overlevende er hjerteskjærende. Det vi har opplevd sammen, er fremdeles ikke til å fatte. Det var et angrep mot vårt folkestyre, mot våre verdier og mot vårt fellesskap. En hel nasjon føler smerte og savn. Verden rundt oss omslutter de sørgende. Også noen av Stortingets representanter var på Utøya, og noen er nære pårørende. På vegne av et samlet storting vil jeg uttrykke vår dypeste medfølelse med alle som er rammet av tragedia i regjeringskvartalet og på Utøya. Uten den heltemodige innsatsen fra dem som var på plass, både i Oslo og på Utøya, kunne terroren hatt enda flere offer. På vegne av Stortinget vil jeg rette en stor takk til politi, helsepersonell, brannvesen, frivillige organisasjoner, kommuner og enkeltpersoner. Jeg vil takke naboer og folk på campingplassen i Utvika, som uten tanke for egen sikkerhet gikk i båtene og bratte ungdom fra Utøya i trygghet. AUF-ungdommer viste selv heltemot og berga sine kamerater. Dere stilte opp da det gjaldt som mest. Dere redda mange liv. Takk til hver og en av heltene. Jeg vil overbringe folkets varme takk til kongen og dronninga, og til kronprinsen og kronprinsessen. Dere har vært sammen med oss i sorgen, og når vi har manglet ord, har dere formulert våre tanker og følelser. Og så vet jeg at jeg har et samlet storting, og hele folket bak meg, når jeg takker statsministeren spesielt, og hele hans regjering, for måten de har ledet nasjonen gjennom den mest kritiske situasjonen vi har opplevd i fredstid. Regjeringskvartalet er knust, men landets styre er ikke knekt. Jeg vil også uttrykke takknemlighet for det tverrpolitiske samholdet vi har sett fra alle partienes ledere. Regjeringen og AUF var terrorens mål. Samtlige demokratiske partier føler seg rammet. Noe av det som har vakt internasjonal oppmerksomhet er fraværet av hevntanker i det norske folk. Da vi ble satt på prøve, visste vi gjennom handling hvilken nasjon vi ønsker å være. Hele det norske folk har mobilisert og står sammen på tvers av generasjoner, politisk ståsted og religion. I dagene etter katastrofa har hundretusener vært ute i gatene. Et mektig lys- og blomsterhav bølger over landet. Et rungende ja til samhold og solidaritet med dem som er rammet. Et rungende nei til vold og terror. Ingen bør undervurdere krafta og vilja som ligger bak de markeringene. Jeg føler stor ydmykhet overfor det folket som har valgt oss. Det er et privilegium å lede et folk som sammen velger rett kurs.
Nettopp derfor skal vi, selv når nasjonen har lidd store menneskelige tap, holde fast ved de demokratiske prinsippene vårt samfunn bygger på. Det naturlig å føle raseri over ugjerningene. Men også når det koster, skal vårt svar være tufta på rettsstatens grunn. Vi må snu sinne til styrke. Den franske 1700-talsfilosofen Voltaire sa følgende til en meningsmotstander. Jeg uenig I deres meninger, men jeg vil inntil det siste forsvare deres rett til å hevde dem. Det skal være rom for sterke og annerledes meninger, og så opprørende meninger. Ytterliggående synspunkter må konfronteres og bekjempes med motargumenter, ikke med sensur. Men det også en samfunnsoppgave å motvirke at ekstreme ytringer fører til handlinger som krenker eller skader andre mennesker. Slike handlinger skal forfølges etter rettsstatens prinsipp. Når vi møter hat mot dem som annerledes, skal vårt svar være å dyrke mangfoldet. Vi behøver ikke være redd for dem som tror på noe annet enn oss selv, men for dem som hater annerledes tenkende. Vi med rette stolte av vårt åpne og trygge samfunn. Der det normalt at folk å treffe politikere ansikt til ansikt på gater og torg i hverdagen. Terror må ikke føre til større avstand mellom velgere og valgte. Den direkte kontakten mellom folk og folkevalgte grunnleggende for vårt representative demokrati. Slik vil vi fortsatt ha det. Slik skal vi fortsatt ha det. Folket skal styres av folkets tjenere. Et sterkt inntrykk fra de siste dagene budskapet fra de unge overlevende. Budskapet om at terroren ikke må føre til hat, men til mer kjærlighet. Ikke til redsel, men til engasjement. Ikke til frykt, men til deltagelse. Vi mange som har gjort ungdommens ord til våre. Nå må vi sammen ta ansvar for å ord til handling. Og mye har allerede skjedd. Folk har strømmet ut I gatene, gått I tog, lagt ned blomster, lys og barnetegninger. Prest og imam har stått side ved side. Alle partienes ungdomsorganisasjoner opplever at mange vil melde seg inn og delta. Demokratiet har vist seg sterkt og besluttsomt når det gjelder som mest. Valg demokratiets viktigste handling. Og uansett hva folk vil stemme, det viktig at de vil stemme, også ved høstens valg. Å bygge demokrati å bygge fellesskap. Det en oppgave for oss alle. Ved å stille opp for ungenes fotballag, Vi har delta på dugnaden I borettslaget. Vi har bry oss om dem som har det tungt. Og vi har møte andre mennesker med åpenhet og respekt. Vi kan lytte til dem som annerledes, I stedet for å stigmatisere dem. Og vi kan tenke gjennom hvordan vi som enkeltmennesker kan bidra til økt forståelse og respekt for hverandre. Positive endringer vanskelig å få til, særlig hvis vi mener at det bare de andre som skal endre seg. Kanskje burde vi ved denne anledningen starte med å sette av litt tid og tenke gjennom om det noe jeg bør endre for å bidra til mer forståelse mellom folk. Kanskje burde også vi som politisk tillitsvalgte går jeg selv og tenker gjennom vår egen rolle. Demokrati forutsetter meningsbrytning og frisk debatt. Vi trenger skarpe meninger.
Men det noen ganger vi misforstår vår motpart mot bedre vitende? Det noen ganger vi tolker han I verste mening? Eller lar vi oss friste til å kommentere uten å sjekke hva hun eller han faktisk har sagt? Og kanskje vi burde tenke gjennom hvilke ord vi bruker. Passer vi alltid på å uttale oss sånn at alle føler seg inkludert I samfunnet? At alle føler seg som en del av det store vi? Haldis moren Vesaas sa I 1945, og vi sier det I dag, det heiter ikke jeg nå lenger. Heretter heiter det vi. Deres majestet, deres kongelige høyhet, kjære alle sammen. Vi har tunge dager bak oss. Det ligger mange tunge dager foran oss. Vi må fortsette å vite omsorg for de pårørende I måneder, I år fremover. Og vi skal fortsette å utvikle demokratiet. Det norske folk har besvart iskalde handlinger med hjertevarme holdninger. Og en setning har etset seg inn I vår nasjonale bevissthet. På sin ferd kloden rundt har den vist verden det beste I vår ungdom. La oss sammen forplikte oss til å leve opp til budskapet fra AUF-jenta Helle Gannestad. Om en mann kan skape så mye hat, tenk hvor mye kjærlighet vi kan skape sammen. Statsminister Jens Stoltenberg. Deres majestet, deres kongelige høyhet, president. Det norske folk ble satt på en ugjenkallelig prøve den 22. juli. Kartet ble sprengt, kompasset skutt I filler. Hver og en måtte velge sin sti I et landskap preget av sjokk, frykt og fortvilelse. Det kunne endt galt, vi kunne gått vill. Men det norske folk fant fram. Ut av mørket og uvissheten vendte vi hjem til Norge igjen. Det vil jeg takke for I dag. Vi fortsatt et land I sorg. Nå begraver vi våre døde fra regjeringskvartalet og Utøya. Foreldre våker ved sykesengene. Mange gråter. Hjerter blør. Fortsatt skal vi trøste de som trenger å sørge. Gi omsorg til de som sliter. Ære de døde. Men I tillegg så det tid for å si takk. Jeg vil takke Hans Majestet Kongen og Hans Kongelige Høyhet Kronprinsen og hele den kongelige familie for varm deltagelse og nærvær. Jeg takker Stortinget for evne og vilje til å stå samlet da nasjonen trengte enhet. Det mange flere som fortjener takk. Politiet, brann- og redningsetaten, helsepersonell, forsvaret, Sivilforsvaret, den norske kirke og andre tros- og livssynssamfunn, frivillige organisasjoner, frivillige som gjorde en uvurderlig innsats I regjeringskvartalet og ved Utøya, ansatte I berørte departementer, personellet på Sundvolden Hotell,
alle de som resolutt handlet fra strendene ved Tyrifjorden. Mange satte egne liv i fare. Søndag 21. august vil vi hylle deres mot under en nasjonal minnemarkering for de som er rammet og alle som hjalp til. Jeg vil også takke for omtanke og kondolanser fra en hel verden. For brev, blomster, støtte på Facebook og andre sosiale medier, vi har som nasjon fått føle at vi ikke er alene. Det gir styrke. Den varmeste takken går til det norske folk, som tok ansvar da det ble krevet, som beholdt verdigheten, som valgte demokratiet. Og størst blant folket er de unge. AUF ble skutt på, men en hel generasjon reiste seg i tårevåt protest. 22. juli-generasjonen er våre helter og vårt håp. De gjør at vi kan rette blikket framover med fornyet tro på våre grunnleggende verdier, og med håp om at spiren til mer anstendig dialog og mer toleranse slår rot. Mange av oss bruker sørgetiden til å stoppe opp og tenke over egne holdninger. Til å reflektere over hva vi har tenkt, sagt og skrevet. Med 22. juli som ballast kan det opplagt være noe vi skulle ønske vi hadde formulert annerledes. Noe vi i fremtiden vil uttrykke med større følsomhet. Det er lov. Jeg vil fra denne talerstolen be om at vi ikke starter en heksejakt på ytringer. Samholdet vi har vist i disse uvirkelige dagene kaller på fortsatt raushet. Vi har alle noe å lære av tragedien. Vi kan alle ha behov for å si «Jeg tok feil» og bli respektert for det. Det gjelder i hverdagspraten og i samtalene i det offentlige rom. Det gjelder for politikere, for redaktører, i kantina og på nettet. Det gjelder oss alle. Vårt løfte er at vi tar med oss ånden fra 22. juli, når den politiske arbeidsdagen starter opp igjen. Vi skal opptre med samme klokskap og respekt som det norske folk. Med det frie ord som våpen, og i denne sals ånd, skal vi sammen la menneskeverd og trygghet vinne over frykt og hat. Det skylder vi det norske folk.
Deres Majestet, Deres Kongelige Høyhet, ærede medrepresentanter. Personer mistet livet i terrorhandlingene i Oslo og på Utøya. De omkomne Gunnar Linaker, 23 år, Bardu. Tove Åshild Knudsen, 56 år, Oslo. Hanna M. Orvik Endresen, 61 år, Oslo. Kai Hauge, 32 år, Oslo. Sharidan Svebak Bøhn, 14 år, Drammen. Silje Merete Fjellbu, 17 år, Tinn. Hanne A. Balk Fjalestad, 43 år, Lunner. Bano Abubakar Rashid, 18 år, Nesodden. Syvert Knudsen, 17 år, Lyngdal. Didrik Aamodt Olsen, 19 år, Nesodden. Simon Sæbø, 18 år, Salangen. Synne Røyneland, 18 år, Oslo. Anne Lise Holter, 51 år, Våler i Østfold. Trond Berntsen, 51 år, Øvre Eiker. Birgitte Smetbakk, 15 år, Nøtterøy. Margrethe Bøyum Kløven, 16 år, Bærum. Even Flugstad Malmedal, 18 år, Gjøvik. Tanta Lipartelliani, 23 år, Georgia. Kevin Då Bærland, 15 år, Askøy. Silje Stamneshagen, 18 år, Askøy. Hanne Kristine Fridtun, 19 år, Stryn. Kjersti Berg Sand, 26 år, Nord-Odal. Håkon Ødegård, 17 år, Trondheim. Sondre Furseth Dale, 17 år, Haugesund. Henrik André Pedersen, 27 år, Porsanger. Eivind Hovden, 15 år, Tokke. Rolf Kristoffer Johansen Perrault, 25 år, Trondheim. Sverre Flåte Bjørkavåg, 28 år, Sula. Eva Katinka Lykken, 17 år, Sarpsborg. Ismail Haji Ahmed, 19 år, Hamar. Maria Mågerø Johannesen, 17 år, Nøtterøy. Modupe Ellen Avoyemi, 15 år, Drammen. Lene Maria Bergum, 19 år, Namsos. Guro Vartdal Håvold, 18 år, Ørsta. Marianne Sandvik, 16 år, Stavanger. Andreas Dalby Grønnesby, 17 år, Stange. Sondre Kjøren, 17 år, Orkdal. Bendik Rosnes Ellingsen, 18 år, Rygge. Gisem Dogan, 17 år, Trondheim.
Snorre Haller, 30 år, Trondheim. Johannes Buø, 14 år, Mandal. Karar Mustafa Kasim, 19 år, Vestby. Andreas Edvardsen, 18 år, Sarpsborg. Ronja Søttar Johansen, 17 år, Vefsen. Emil Okkenhaug, 15 år, Levanger. Åsta Sofie Helland Dahl, 16 år, Sortland. Monica Iselin Didriksen, 18 år, Sund. Rune Havdal, 43 år, Øvre Eiker. Tore Eikeland, 21 år, Bergen. Espen Jørgensen, 17 år, Bodø. Karin Elena Holst, 15 år, Rana. Alexander Ås Eriksen, 16 år, Meråker. Victoria Stenberg, 17 år, Nes i Akershus. Rutt Benedikte Vattendal Nilsen, 15 år, Tønsberg. Isabel Victoria Gren Song, 17 år, Oslo. Ida Beate Rogne, 17 år, Østre Toten. Elisabeth Trønnes Li, 16 år, Halden. Monica Elisabeth Bøsei, 45 år, Hole. Håvard Vederhus, 21 år, Oslo. Karina Borgun, 18 år, Oslo. Ingrid Berg Heggelund, 18 år, Oslo. Tarald Kuven Mjelde, 18 år, Osterøy. Porntip Ardan, 21 år, Oslo. Andrine Bakkene Espeland, 16 år, Fredrikstad. Torjus Jakobsen Blattmann, 17 år, Kristiansand. Jamil Rafal Mohammed Jamil, 20 år, Egersund. Tina Sukuvara, 18 år, Vadsø. Fredrik Lund Skjetne, 18 år, Eidsvoll. Steinar Jessen, 16 år, Alta. Leila Selachi, 17 år, Fredrikstad. Henrik Rasmussen, 18 år, Hadsel. Thomas Margido Antonsen, 16 år, Oslo. Mona Abdinur, 18 år, Oslo. Anders Kristiansen, 18 år, Bardu. Jon Vegard Lervåg, 32 år, Oslo. Ida Marie Hill, 34 år, Oslo. Hanne Ekroll Løvli, 30 år, Oslo. Jeg lyser fred over de dødes minne og ber om ett minuts stillhet.
Takk.